En superdrakt må utstråle kreativitet, håndverk og funksjonalitet. Deres første drakt skal leveres inn i slutten av semesteret. Hvorfor så trist, Wandy? Alle må jo lage en drakt når man kommer hit. Det er tradisjon. Å designe klær er ikke helt min greie. Vent litt. Fins det noe du ikke er flink til? Uansett, jeg har en tankevekker til deg. Hvorfor lage en ny en når du allerede har en snasen superdrakt? Harley, jeg kan ikke bruke den. Jeg trenger noe som viser frem nye meg på Superhero High. OK, dere. Vær snille. Hun er håpløs på dette, så Hei, Wandy! Moderne. Sterk. Moldy. Vi hjelper henne. Prøv på nytt. Du, dette fikser vi. Jeg fikser tråd. Jeg fikser saks. Jeg fikser snø.